Ja, takk for invitasjonen. Det er veldig gledelig å komme hit til en så fullsatt sal på søndag morgen og snakke om ja, grunnlaget for arbeidsplasser og sysselsetting, som er mitt, kan man si, oppgitte tema i dag. Og ikke overraskende, så vil jeg si at grunnlaget for arbeidsplasser, det skapes i Fellesforbundets områder. Så det var vel ikke tilfeldig at jeg fikk det tema. Men jeg skal prøve å forklare hvorfor det er sånn. Hvis vi vier litt oppmerksomhet til den figuren som er bak meg, så viser den lønnsveksten oppover aksen, og det viser sysselsettingen bortover. Og grunnlaget for lønnsveksten, den har jeg markert her, det skapes i frontfaget. Og for landet som helhet så er det produktivitetsveksten og på en måte de verdiene som skapes i frontfaget, som er, som jeg har kalt her, eksportprisveksten pluss da produktivitetsveksten, som er rammen for lønnsveksten i Norge. Men bolken med sysselsetting er jo ikke veldig stor i frontfaget hvis du ser i forhold til hele nasjonen. Tjenestenæringene har en mye, mye større sysselsetting. Men rammen fra frontfaget, den må de forholde seg til. Og hvorfor er det da sånn at det blir så mye sysselsetting ut av denne lønnsveksten? Jo, det er fordi at den lønnen som folk i tjenestenæringene får, den går til forbruk, som igjen skaper inntekt for andre, som igjen går til forbruk, og som igjen skaper inntekt. Så i denne spiralen med inntekt og forbruk, så skapes det mye arbeidsplasser. Men det er også sånn at folk i Norge forbruker importerte varer. Og her har jeg da tegnet en pil ned til importen, som jeg da holder like stor som på en måte frontfaget. Og det illustrerer den balansen som vi må ha i et land, nemlig konkurranseutsatt næringer, må stå i stil til den importen vi har. Og så kan man spørre seg, hva skjer hvis vi får en konkurransedrevet vekst, altså en vekst i produktiviteten for eksempel, i frontfagets områder? Ja, da skapes det en større lønnsramme. Forbruket i tjenestenæringene kan øke. Sysselsettingen vokser, både i frontfag og tjenestenæringer. Og importen også øker for så vidt, men det gjenskaper en balanse i utenrikshandelen. Så den relativt lille frontfaget, det er grunnlaget for arbeidsplasser og sysselsettingen i hele Norge. Vi kan spørre oss et annet spørsmål. Hva skjer hvis vi har en lønnsdrevet velferdsfest, som jeg har kalt det? Altså at lønnsveksten øker i tjenestenæringene, og det ikke er noe grunnlag for det i industribedriftene. Kan du si at hvis frontfagsmodellen snus på hodet, og tjenestenæringene blir i føringen når det kommer til lønnsvekst? Sånn er det mange land som har det. Det er ganske unikt for Norge at vi har klart å holde frontfagsmodellen og rammene fra frontfaget som retningsgivende for lønnsveksten. Det som da vil skje, nemlig, er jo at importen øker, og det skapes et stort handelsunderskudd som vi må låne penger fra utlandet for å finansiere. Og det er ikke bærekraftig på sikt, og det er det jo mange land som sliter med i dag. Hvis vi ser på denne figuren her, så viser den konsumet i husholdningene, altså hvor, ja, forbruket i husholdningene, sammen med verdiskapingen i landet. Og det er jo påfallende samme mønster. Når forbruket går ned, så går verdiskapingen ned. Og det illustrerer også det at tjenestenæringene, som jo drives av forbruket, de står for en veldig stor del av økonomien. Og dette skaper store konjunktursvingninger. Men det jeg skulle illustrere var, hva skjer hvis vi har en lønnsvekst i tjenestenæringene som det ikke er grunnlag for i frontfaget?
Vi har en modell som prøver å simulere eller prøver å etterligne norsk økonomi, som vi har brukt til å illustrere hva effekten av dette er. Anta nå at vi øker lønnsveksten i Norge med 2%. Dette er illustrert i figuren her med en 2% økning i lønnsveksten. I tjenestenæringene, uten at industrien har skapt disse verdiene. Ja, siden forbruket er så viktig, som den blå kurven her, så øker forbruket mye, nesten med 1%, og det driver opp verdiskapingen. Så det er faktisk mulig å ha en lønnsdrevet vekst uten å skape verdiene i frontfaget først. Dette er en måte å komme seg ut av konjunkturnedganger på, for eksempel. Men hvis vi ser på hva som skjer med handelsbalansen, så svekker den seg kraftig. Og det illustrerer nemlig det at driver vi tjenestenæringene foran i lønnsdannelsen, så svekker vi konkurranseevnen, og på sikt så ødelegger vi grunnen for arbeidsplasser og sysselsetting. Det er ikke noe vei for et lite land med stor utenrikshandel som Norge har. Dette er jo da produktivitetsveksten i industrien eller i frontfaget vi har fokusert på hittil, men vi kan også spørre oss, hva med produktivitetsveksten i tjenestenæringene? Hva er rollen til den? Jo, det prøver jeg å illustrere sånn. Nemlig den lønnsrammen som tjenestenæringene skal forholde seg til, den kan bedriftene velte over på forbrukerne gjennom en prisøkning. Men den produktivitetsveksten som er i tjenestenæringene kommer da til fratrekk. Så det betyr at når tjenestenæringene har en høy produktivitetsvekst og skaper mye velferd, for det er der velferden skapes, velstanden skapes i frontfaget, men velferden, den produseres i tjenestenæringene. Og høy produktivitetsvekst kan gi mye velferd for den lønnsveksten. Hvis derimot produktivitetsveksten er veldig lav, ja, da må bedriftene hente inn lønnskostnadsveksten sin ved å øke prisene. Og dermed også så synker reallønningene i landet. For vi må bruke mye av lønnsveksten til å bare dekke kostnadsøkninger. Hvis vi ser historisk på lønnsveksten i Norge, dette figuren viser reallønnsveksten, altså fratrukket økningen i levekostnader. Så ser vi at 2000-tallet, i disse lysegrønne søylene her, så har lønnsveksten på 2000-tallet vært relativt god. 2,5% reallønnsvekst fra 2000 til 2010. Det samme som på 1970-tallet, riktig nok under 1960-tallet, men langt over 1980-tallet. Og i de mørkegrønne søylene så ser vi den verdiskapingen som har skjedd, nemlig produktivitetsveksten pluss eksportprisveksten. Det er det vi har som rammen som jeg viste i stad. Det er rammen for lønnsveksten. Og som vi ser på 1970-tallet, vi sa at reallønnsveksten var 2,5%, så skaptes det ikke så mye verdier, bare 1,2% i gjennomsnitt hvert år. Det innebærer at bedriftene på 1970-tallet tapte mye konkurranseevne. Lønnsveksten var god, men konkurranseevnen ble svakere. Og dette måtte vi slåss med på 1980-tallet, og er bakgrunnen for det tiårets lave lønnsvekst. Men likevel så ser vi at industribedriftene hentet inn noe av lønnsomhetstapet. Så ser vi hvordan lønnsomheten økte mye mer enn lønnsveksten også på 90-tallet, og på 2000-tallet har det vært relativt likt, inntil finanskrisen, hvor lønnsveksten har blitt opprettholdt på nesten 2% i reallønnsvekst, fratrukket prisveksten altså, mens bedriftene nå sliter. Spørsmålet er, må vi ned i lønnsvekst, eller klarer vi å hente opp verdiskapingen igjen? Det er også verdt å merke seg i tilknytning til denne figuren her, at det er ikke den nominelle lønnsveksten som er viktig. På 1980-tallet så var lønnsveksten på 8%,
Allikevel så satt man altså igjen med bare 0,5% i året i gjennomsnitt i økt kjøpekraft. Og det er fordi at prisstigningen også var så høy. Men på 2000-tallet, hvor vi har 2,5% reallønnsvekst, da har lønnsveksten bare vært 4%. Så det illustrerer også at det er veksten i levekostnadene som er viktig i tillegg til lønnsveksten. Og Norge er det landet i verden som har høyest produktivitetsvekst. Så denne figuren her viser i forhold til USA, så USA er da 100. Og for Norge så har jeg tatt ut det som kommer fra oljevirksomheten, såkalt oljerenta. Og likevel så har vi 15% høyere produktivitet, altså det er da verdiskaping per timeverk, i forhold til USA. Og hvis vi ser i forhold til eurozonen, som man ser litt i midten der på 83, så ligger vi mye høyere over i produktivitetsvekst. Eller produktivitetsnivå, mener jeg. Og man kan spørre seg, hvorfor er vi verdens mest produktive? Og vi må erkjenne at oljevirksomheten spiller en rolle, selv om vi har trukket fra den verdiskaping som kommer fra petroleumsvirksomheten i seg selv, så er det ikke noe tvil om at det å ha disse oljeinntektene, det gjør oss produktive. Hvorfor det? Jo, for det er ikke bare sånn at vi, som vi så i stad, at høy produktivitet skaper høy lønnsvekst. Men faktisk så er det også sånn at høy lønnsvekst skaper høy produktivitet. Og det er derfor det er så vanskelig å vite hvor oljeavhengig vi egentlig er. Har vi høy produktivitet fordi vi har brukt olje, eller har vi høy produktivitet fordi vi er så flinke? Når vi har høy lønnsvekst, så presser vi nemlig ut de minst lønnsomme bedriftene, for de kan ikke leve med den høye lønnsveksten. Og vi kan leve med den høye lønnsveksten fordi vi har oljeinntektene. Når vi presser ut de minst lønnsomme bedriftene, det er de som har lavest produktivitet, ja, da stiger den gjennomsnittlige produktiviteten. Og vi tror vi har vært flinke, men vi har i grunn ikke det i seg selv. Så dette er ett moment. Men vi er også flinke. En viktig rolle for hvorfor vi har verdens høyeste produktivitet ligger nemlig i lønnsdannelsen vår. Og det er godt dokumentert at det er sånn. Jeg skal prøve å vise hvorfor koordinerte lønnsdannelsen vi har med frontfagsmodellen i spissen gir høy produktivitet. La oss tenke at vi rangerer bedriftene som finnes i Norge på denne måten her. Hvor de med høyest produktivitet, de er bedrift nummer 1, 2, 3, 4 og så videre. Og de sysselsetter folk langs aksen nedover, inntil de når det som kalles arbeidstilbudet. Og der har vi full sysselsetting. Og la oss nå anta at vi hadde en individuell lønnsdannelse, altså hvor lønningene til hver enkelt ble bestemt i de bedriftene de jobbet. Da ville det antageligvis vært sånn som jeg prøvde å illustrere her, nemlig at lønnen i de lysegrønne søylene her ville vært høyest i de høyest produktive bedriftene. Lønnsforskjellene ville vært store. De som var uheldige og jobbet i de minst produktive bedriftene ville hatt lav lønn, og de som har jobbet i de høyest produktive bedriftene ville hatt høy lønn. Dette kan du kanskje kalle det amerikanske systemet. La oss nå se hva som skjer hvis vi nå innfører en det jeg kan kalle en koordinert lønnsdannelse, altså en lønnsdannelse som setter alle lønningene likt, satt veldig på spissen selvfølgelig, men bare for illustrasjonsformål, la oss anta det, at alle hadde lik lønn. Ja, da ser vi at bedrift nummer 7, 8, 9 og 10 i denne figuren, de ville jo gått konkurs, de ville ikke vært med overskudd igjen til eierne. Det ville jo skapt arbeidsledighet, og dette er jo en av grunnene til at mange land kvier seg for å gå fra en individuell lønnsdannelse til en kollektiv lønnsdannelse. Men det er ikke hele historien. For se på de bedriftene som er mest produktive. De ville nå fått store overskudd. Og de nest mest produktive bedriftene, de er jo de med høyest teknologi, høyest produktivitet. Det er de bedriftene vi vil satse på framover. Så det er klart at eierne ser jo disse store overskuddene i bedrift nummer 1, 2 og 3 og så videre. Og eierne vil investere mer penger i de bedriftene. Så det dukker opp nye bedrifter i et land med kollektiv lønnsdannelse, med store overskudd og høy produktivitet.
Og dermed så vil også hele befolkningen være i arbeid og bli sysselsatt på nytt, men nå med høyere lønnsnivå, gjennomsnittlig og høyere produktivitet. Så vil jeg trekke fram en ting til for hvorfor vi har verdens høyeste produktivitet. Og det handler om respekt og tillit. Det er blitt et begrep i internasjonal faglitteratur. For det er nemlig sånn at det å ha høy tillit til hverandre, høy tillit til samfunnets institusjoner, det skaper gode samarbeidsløsninger og høy produktivitet. Norsk Monitor har kartlagt de norske holdninger og verdiene siden midten av 1980-tallet. Og det er på en måte fire grunnleggende kjerneverdier som utmeisler seg som det norske befolknings kjerneverdier. Og det er blant annet et samfunn preget av likhet. I tillegg til også et sekulært samfunn, et samfunn preget av nøkternhet, og et samfunn som verdsetter det som er særpreget for Norge, altså bonderomantikk. Men jeg skulle bare snakke om likhet. Det norske folket sier nemlig at på en skala fra 0 til 100, så oppnår likhet en grunnleggende verdi 61. 56% av norske befolkningen synes lønnsforskjellen i Norge er for store. 5% synes lønnsforskjellene er for små. Og det er i et land, blant de vestlige land, som har lavest lønnsforskjeller i utgangspunktet. Det er oppsiktsvekkende. 68% av norske befolkningen mener velstand i Norge bør fordeles mer jevnt framfor å økes generelt. Altså i avveiningen om skal vi ha høyere verdiskaping og større forskjeller, eller skal vi ha litt lavere og likhet, så svarer altså 68% at vi heller bør prioritere likhet. Og også oppsiktsvekkende, 66% mener at det er en offentlig oppgave å redusere forskjellene. Og hvorfor er dette viktig? Jo, for det er godt dokumentert at likhet fremmer det som kan kalles sosial kapital. Sosial kapital, det er et nytt begrep som har dukket opp de siste 20-30 årene, fordi man ikke har klart å forklare inntektsforskjellene mellom land i verden. Man har nemlig regnet seg fram til ved å summere alle andre kapitalarter, inklusiv humankapitalen, altså verdien på arbeidskraften, verdien på naturressursene, verdien på realkapitalen, og klarer ikke å forklare mer enn 75% av inntektsforskjellene i verden. Og de siste 25%-ene, de forklares nemlig av den sosiale kapitalen. Og den sosiale kapitalen, det er tilliten vi har til hverandre, og tilliten vi har til samfunnsinstitusjoner, og den påvirker vår evne til å samarbeide. Man kan si at den sosiale kapitalen, den fremmer verdiene av de andre kapitalenhetene. Det nytter ikke å ha en verdifull bedrift dersom arbeidstakerne er i konflikt eller ikke klarer å samarbeide med hverandre, eller dersom det ikke er tillit til myndighetene, sånn at det blir korrupsjon og så videre. Så med liten grad av tillit, så er samfunnet nødt til å bruke veldig mye midler på kontroll og på straff og på å kontraktfeste seg vekk fra alle mulige usikkerheter. Så den sosiale kapitalen er viktig. Og i internasjonal faglitteratur så har man prøvd å måle den sosiale kapitalen i ulike land. Og Norge er det landet i verden som har høyest sosial kapital. Vår evne til å samarbeide er ekstremt verdifull. Den beste måten å måle det på, som man har funnet fram i forskningen, det er å stille et spørsmål, eller flere spørsmål, men blant annet dette spørsmålet, til befolkningen. Kan man stole på de fleste mennesker? Og i Norge så svarer 65% at ja, gitt at jeg ikke kjenner dem, så stoler jeg likevel på dem. Og det er altså det meste i verden. De andre nordiske landene kommer etter oss. Danmark med 60%, Sverige med 57%. I Vesteuropa og USA så er det rundt 40% som svarer at ja, man kan stole på de fleste mennesker. I en del underutviklede land er det svært få som har tillit til hverandre. Og i noen land, i Sør-Amerika blant annet,
så nesten ingen som kan si at de stoler på andre mennesker. Og det klart at når vi tenker oss om, så det kjempeviktig for produksjon av velferd og av sysselsetting og verdiskaping. Og så må jeg også bare si at vi ikke bare verdens mest produktive. Her så har vi gjentatt den produktiviteten i de mørke søylene. Men produktiviteten den måles i forhold til sysselsettingen. Så vil jo mange hevde at ja, men vi har så mange på trygd, og vi har mange utenfor sysselsetting. Det jo verdiskaping per innbygger som viktig for et land, og ikke verdiskaping per sysselsatt eller per timeverk, sånn som vi måler produktivitet. Og da det jo verdt å minne om at når vi måler verdiskaping per innbygger, ja, da øker forskjellene til andre land. Vi mye mer produktive målt per innbygger enn andre land når vi gjør det på denne måten. Det da de lyse søylene, og her 100 euroområdet og ikke USA som i stad. Men vi ser da i forhold til euroområdet så vi 39% mer produktive, men vi 56% mer effektive når vi måler per innbygger. Så det ikke riktig det som man får fortalt, at vi har veldig mange utenfor arbeidsstyrken som lever på trygd og så videre. Vi har få utenfor arbeidsstyrken. Men så det sånn at vi nå står overfor utfordringer, sånn som vi også hørte her fra verftsgruppen. Denne figuren viser oljeinvesteringene, som nå oppleves å falle dramatisk. Jeg har vist det tilbake til 1970, bare for å illustrere at det kanskje ikke så dramatisk. Vi nå på nivå med det var i 2009-2008. Ikke nå, beklager, for det her det også prognoser fra SSB. Så i 2018 så vil vi kanskje være på 2008-nivå. Men fallet, det viktig. Fallet oppleves dramatisk, og fallet vil forårsake høyere arbeidsledighet. Og hvis vi ser enda lenger fram, sånn som vi gjør i denne figuren her, så måler etterspørselsbidraget fra petroleumsvirksomheten til norsk økonomi, så ser vi at dette fallet vi nå inne i, det bare starten på en stor omstillingsprosess som Norge må gjennom. Fra å utgjøre nesten, eller 14% av norsk økonomi, målt i etterspørsel, så sier denne framskrivningen fra SSB, laget i forbindelse med Holden 3-utvalget, at det vil reduseres ned mot 4% i 2040. Denne nedgangen i etterspørsel vil skape høyere arbeidsledighet, med mindre vi finner andre næringer å drive med. Så de andre næringene må altså erstatte dette fallet. Og da det jo godt å vite, og det også belegg for internasjonal forskning, at Norge også verdensmestere i omstilling. Og det må vi ta vare på, og det må vi bruke nå som vi må omstille oss. Forklaringene på det blant annet at vi har en høyt utdannet befolkning, en kompetent arbeidsstokk. Men vi har også en flat organisasjonsstruktur. Mye av arbeidskraften i Norge har høy medbestemmelse på arbeidsplassene. Og i motsetning til hierarkiske organisasjonsstrukturer så skaper det skapekraft og omstillingsdyktighet. Vi har frontfagsmodellen som sikrer oss at veksten i lønningene i tråd med konkurranseevnen. Vi har et partstyrt arbeidsliv. Det betyr at når det problemer i arbeidsmarkedet, så går partene sammen til å finne løsninger på det. Alternativet jo at Stortinget skulle vedta rammer for arbeidslivet, og den prosessen mye mer tungrodd og ikke heller rotfesta i arbeidslivets virkelige behov, på like måte som en partstyrt arbeidslivspolitikk Så må jeg også fremme at vi har vår egen rente- og valutapolitikk. Det nyter vi veldig godt av i disse dager, hvor kronekursen selvfølgelig svekker seg kraftig når oljeprisen går ned.
Og det bidrar til omstilling. Og vi har også noe som mange andre land sliter med, særlig disse dager. Det er nemlig at vi har en tradisjon for å føre en finanspolitikk, altså budsjettpolitikk gjennom statsbudsjettet, for, som er tilpasset arbeidslivet. En aktivitetsstyring gjennom statsbudsjettet. Dette tror jeg er årsaken til at vi er også verdensmester i omstilling. Og til slutt så er det greit å minne om at den norske modellen er satt er lik tillit. Fordi den norske modellen, med frontfagsmodellen i spissen, ja, den hadde ikke vært mulig dersom ikke, som jeg har skrevet, skattyterne har tillit til trygdemottakerne. Høyt utdannede ikke hadde sett verdien av små lønnsforskjeller, for det gjør de i Norge. De høyt utdannede er med på laget når man vedtar kronetillegg, når man ønsker å svare sånn som man gjør, når man svarer at man ønsker likhet. Modellen hadde heller ikke vært mulig hvis de skjermede næringene, altså hvis tjenestenæringene, ikke hadde hatt, tatt hensyn til industrien og frontfaget. Arbeidstakerne ikke hadde jobbet for næringslivets interesser, eller arbeidsgiverne ikke hadde ønsket seg et godt arbeidsmiljø. Alle disse momentene her innbyr til tillit og skaper vekst og nye arbeidsplasser. Og til slutt har jeg skrevet at endringer, politiske endringer som griper inn i dette partsstyrte arbeidslivet, som griper inn i forhandlingsmakten til partene, for det er en maktbalanse her, og som griper inn i inntektsforskjellene, kan, når det drives for langt, true den norske modellen. Og blir den norske modellen truet, ja, da trues også produktiviteten, og da trues omstillingsevnen vår, og da trues veksten i sysselsetting og i arbeidsplasser. Så det er en advarsel til de som vil gjennomføre endringer. Da er det bare for meg å si tusen takk for meg. Lykke til med landsmøtet.